Hva er det som skjer? Karnataurer! Hvis vi ikke står på, så tar de oss igjen. Men de som ligger bakerst vil aldri klare seg. De vil oppholde rovdyrene. Du kan ikke bare offre dem på den måten! Nei, vent! Tenk om det var du som lå bakerst! Eller du! Hvis du våger å utfordre meg igjen, så dreper jeg deg. Hold deg unna ham!